Jeg har vært på dette fjellet 5 ganger. En gang nådde jeg toppen. Denne gangen så snudde jeg 30 meter under. På den nordlige delen av Lyngsalpene ligger fjellene på rekke og rad. Her stuper de rett ned i Lyngenfjorden. Et av de mest spesielle fjellpartiene ligger rundt Støvelbreen, også kalt for Jeksla. Navnet kommer av at breen ligger som en fylt jeksel, omgitt av spisse fjell. Den høyeste av dem er Støvelfjellet, 1466 meter høyt. Da jeg var yngre hørte jeg historier om folk som hadde vært der. Det gjorde at jeg også fikk lyst til å dra dit en gang. Nå er det en sen kveld i midten av juli 2025. Jeg har slått leir i Strupenbukta. Herfra skal jeg neste dag prøve å komme meg alene opp til toppen. Og underveis vil jeg tenke tilbake på de andre gangene jeg har prøvd meg på Støvelfjellet. Det er en fin dag. Været er perfekt for en topptur. Mens jeg sitter med kaffe og brødskive, går tankene tilbake til august år 2000. Da gikk jeg og turkompisen min Mikael innover Reindalen, hvor vi slo opp teltet. Dagen etter gikk vi nesten helt ned til Lyngenfjorden, før vi startet stigningen opp mot Støvelbreen. Vi krysset breen og kom oss opp på ryggen inn mot Støvelfjellet, men der stoppet det for meg. Det ble for bratt. Høydeskrekken tok over. Mikael fortsatte alene, og ikke lenge etterpå sto han på toppen. Før jeg starter oppstigningen, går jeg innover i bukta langs den gamle veien mot fossen. Den ble en gang bygget for å hente ut is fra breen, som da hang langt ned mot Strupenbukta. For rundt 125 år siden tok istrafikken slutt. Siden den gang har breen trukket seg langt tilbake. Etter 1,5 time kommer jeg opp til det neste platået, der det også er en stor foss. Her er planen å krysse elva under fossen. Den er stor nå, etter en lang og varm periode med mye snesmelting. I 2002 var Mikael og jeg her igjen. Denne gangen tok vi båt over fjorden og fikk en kortere vei opp til breen fra Reindalen. Vi hadde med telt og planla et nytt forsøk på Støvelfjellet. Men dårlig vær gjorde at vi i stedet tok en kveldstur til Store Reindalstind, 1343 meter over havet. Den tredje dagen startet vi nedturen mot Strupskaret. Det er samme vei jeg nå prøver å gå opp, men først må jeg altså krysse elva.
Barføtt krysser jeg 2 elveløp. Vannet er iskaldt, og jeg ble gjennomvåt av drevet fra fossen. Jeg burde også hatt med meg noe på føttene. Jeg krysser 2 elveløp og kommer til den tredje, men den ser veldig djup ut. Jeg tar rett og slett ikke sjansen å gå over her. Jeg vet jo ikke hvor djupt det er, og rett nedenfor stuper jo elva ut i fossen jeg studerte nede i bukta. Jeg regner med at det ikke blir noe topptur, for det var akkurat over denne elva jeg og Mikael krysset i 2002, da vi kom ned fra breen. Den eneste andre muligheten er å gå over bretunga på Strupenbreen, men uten stegjern er det ikke aktuelt. Jeg går allikevel videre oppover, og til min store overraskelse finner jeg en stor snebru over elva. Jeg sjekker tjukkelsen, og det ser veldig bra ut. Så jeg krysser uten problemer og kan fortsette oppover. På vei oppover i det krevende terrenget, så tar jeg meg en pause og spiser og drikker litt. Da tenker jeg tilbake på da jeg og Jon og Karl var på ski oppe på Støvelbreen. Det var i midten av mai 2023. Også denne gangen fikk vi båtskyss over fjorden til Reindalen, der vi tok oss opp den samme ryggen som jeg og Mikael gjorde de 2 første gangene. Men denne gangen hadde vi ski med oss. I nydelig vær så gikk vi over breen og opp på Store Reindalstind. Det var fint vær og nydelig utsikt, men vi hadde ingen planer om å gå på Støvelfjellet. Vi krysset breen bort dit hvor man kan gå ned mot Strupskaret. Så snudde vi og rente over breen ned mot Reindalen.
Etter 7 timer kommer jeg endelig opp til skaret, hvor jeg ser støvelbreen. Nå gjenstår det å krysse breen og starte oppstigningen mot toppen. Her ser jeg tilbake på ruta jeg har gått. Så starter klyvingen opp mot ryggen. Det er bratt, men det går greit. Jeg er tilbake på stedet der jeg snudde i år 2000. Jeg setter meg ned, spiser og hvil. Og jeg tenker tilbake på 26. juli 2022. Da var jeg her sammen med Roger. Vi gikk samme vei opp, forbi stedet jeg nå sitter, og videre mot toppen. Det føltes helt annerledes enn i 2000. Høydeskrekken var helt borte. Vi hadde med tau og sikring, men det trengte vi ikke. Og til slutt sto vi på toppen av Støvelfjellet. Det gikk mye lettere enn jeg hadde trodd. Det var en helt fantastisk følelse. Er det mulig? Men nå er det altså 2025, og jeg er alene på tur.
rett under toppen. Vi var jo her for 4 år siden, og det må ha rast ut. Her kan vi ikke passere. Og der tør jeg ikke å gå. For 4 år siden så var det jo ingen problem å gå her. Så det er mulig det har skjedd noe. Jeg er jo på 1435. Toppen er på 1466. Ja, det er ikke vits å ta noen sjanser, så jeg går bare tilbake. Så sånn endte det altså med den turen. Litt surt å måtte snu bare 30 meter under toppen, men jeg følte ikke for å gå videre. Jeg antydet at det kanskje hadde rast ut noe, men det var nok mer at jeg ikke følte meg like komfortabel som 3 år tidligere. Kanskje hadde jeg gått videre hvis jeg hadde hatt med meg en turkompis. Totalt ble det 18,5 kilometer tur-retur, med 1700 meter stigning. Hele turen tok 12 timer. Jeg har gått 2 ruter til Støvelfjellet, fra Strupenbukta og Reindalen. Jeg bestemte meg der og da at jeg aldri mer skal gå opp fra Strupen. Det er enormt tungt, steinete, bratt og uoversiktlig terreng. Men uansett, Støvelfjellet vil alltid bety mye for meg. Alle de årene som gikk fra år 2000, der jeg drømte om å prøve meg på nytt. Og den gode følelsen jeg fikk i 2022, da jeg endelig kom meg opp på toppen. En vakker dag kommer man kanskje tilbake hit.